Jesus elskade alla syndarar, men han elskade ikke syndarna. Hei, det er Dina Norbergsvidder, og du lukter etter kanalen VAKURLEIKI, og her snakker vi om VAKURLEIKAN i Bibelen, og i Evangelion, og Eisini hvordan du og jeg kunne børe kunne et av vekanått som kristen. Så bare nå så jeg ikke gilter liklar til et andagshefte fra Emmas Bibelskøy, og innimidlen høster jeg så har vi Eisini hvordan Q&A, og podcast og så framvei. Og i det så det pastor 4 om Jesus Kristus. Og som alltid så börjar vi med en søve om Jens og Daniel og en spurning som de har til Abban. Daniel og Jensa vurs Abban en jolakortet som de skulle sende til mostrene. Hun vil neka glede seg i Abben, som de doa vel å tekne Jesubaden i kroppen. Abbe, sier Daniel. Og mye vil tekne og tosa vidt om det som du sier om trøyøyndene. Jesus en pastor av trøyøyndene. Han var føddur som et barn. Hvordan kan han samstundes være avgjør av samme hatt som god er? Det takksom for gobet at hit nøyda høyland god er givet ikon. Vi får ikke bøypene vite hva han sier om Jesus som gods. Så første spurninger som vi har i dag, og jeg snakker jenter høyt som jeg har i bøypest, men hvordan kan han være god? God er avgjør. Men der Jesus så fødder og så framveis, og til det som vi får snakke om i dag. Første spurningen i dag, hvordan kunne Jesus Kristus være god og samstundes gjøres menneske? Og Johannes 8:8 stender, og i opphavet var året, og året var ikke gode, og året var god. Vær hever tydningen her, hever alltid vært. Og i samme kapittel, vers 14, Johannes 8:14 stender, året var vi edd, så løs. Året var holdt og tog bostad, okkara midtlen. Og året her var vi et merkja gjørdest, så han på lov. Det ikke maler på nå. Det som jeg rønner viser det at ut fra hesum versenum, at ut fra hesum bavun versenum, lærer vi 4 sannleggar om Jesus. Nummer 8, at Jesus hever alltid vært lykke som god. Han avgjør. Nummer 2, at Jesus god. Nummer 3, at Jesus en kjølstøver personer i trøyøyndene. Nummer 4, at Jesus gjørdes menneske. Og hvis jeg tok seg med hva trøyøynden, så hittar jeg et person om nummer 2, om hvor god så det forklarer oss godt i begynnelsen i sjøv, hvordan det kan være trøy i øynene. Så Jesus levde, men hvordan var Jesus? Som menneske har Jesus allikam, og så alle andre mennesker. Han tjekk og tosa i at og svev, som og to. Men Jesus var ærvis at han hatt at han var fullkommen og et perfekt menneske. Alt som Jesus gjør i ærvis enn alle andre mennesker var nemlig at han synda i omgantøy. Hebreabrevet 6:6 sier såis om Jesus, høyla han sekløsen røynan. Jesus gjør i omgantøy nekka skøft. Det tog at han god. Jesus er som egenløkker som god, tog han god. Men vi er gjør oss menneske og livet og gjennom menneske lika med, så kunne han liksom dodja likamlige. Og så kunne du også si, men hvor kom Jesus til lærer? Tydningen av navnet Jesus er frelsere, og det klarer å komme fra hvor Jesus kom til lærer, hvor han kom i heimen. Langt og Jesus var føddur, så kom han ønske til Josef og sier vi han, mann Maria, «Tu skal kalla navn hans herre Jesus, til han skal frelse folks ut fra synden tørre.» Mattias 8:21. Bøkner Mattias, Markus, Lukas og Johannes sier kom fra nekven at vi gåa som Jesus gjørt med han har lød i hjørne. Han viste kraft, mege og kærløyga ved å grua sjuk mennesker. Han gjør det så underversk oppsrekk for gjøren at han var god. Han lærte øyne folk å leve rett. Han grøyte fram seg sjølvan om god feiren. Jesus elskar ødel. Jesus elskar alla syndarar, men han elskar ikke syndartøra. Og tog leser vi at Jesus nærm vi mennesker, og han grødde mennesker, og han sier alltid at det færreste og synder ikke langer, eller trygt og frelste. Jesus yngste nemlig at mennesker skulle engre syndesynder, og venda vi fra sånne syndafulla vei. Til å si, ikke fortsette å gjøre det synd som de hadde gjort. Jesus yngste at de skulle trygge han, og det han sier seg være, som gods. Nøkker høyt hva mennesker elsker av Jesus.
og tro av han, men der andalige løyerne hæt av han. Tar krossfeste han ved håndjene en kross. Medan Jesus hekker krossen om, refsa i godan for syndene til ødelen mennesker. Og hetta var atlan gods. Tog, bare en som levde et perfekt, fullkommen liv, kunde være perfekt eller fullkommen offer for syndene til ødelen heim. Jesus døde og var gjæraver. Men 3 dagen røst han opp fra dem deg. Mennesker tar dem og fyllde hon etter, så han av livet etter at han var risen opp fra dem deg. Og Jesus fører seg til himmels her han lever ennå i det. Og det stender at han gjør åkken en bostad til røyer. Han gjør himmelen til røyer til åkken som trykker han. Og en dag så kommer Jesus etter tøymon som trykker han. Hvat merkjer så navnið eller høyde Kristus? Vi sier ofte Jesus Kristus, men hva merkjer det? Tøtningen av orden Kristus og Messias han utvalgte, eller han som kommer skal. Og sånne gods var utvalgte og sendte ferien at komme til å gjøre at betale, gjalda for syndene, tja mannaktene, tja ødle mennesker som har vært, som og færre vært. Så disse mannaktene kunne være skulderfri. Og sånne gods, han gjør dette selv på inn. Han bjør seg frem og sier, jeg vil gjerne, så han elsker i okken. Fløyre ferier med Jesus levde i hjørnet, så sier ferien, hesten sånne på inn, han elsker jeg, som jeg har takket til, Matteus 3:16. God var glæver og nøgter vi løyve til fullkomna sinnsynene. Og god var nøgter vi Jesus er offer for syndene til mannattene. Til seg god godtog gjaldt for syndene. Og som alltid så har vi et minnesørende, og det går alt bra vidt om de kunne minnes at jeg til neste høste. Og det er jo så leies at Kristus står for synder dere etter skriften, at han var gjæraver og røys opp 3 dagen etter skriften. 4 Korint 15:3-4. Og det var så merkende til at det stod langt frem og undan at Jesus skulle dødja og røyse opp, at han skulle løye for syndene til mannattene og til høyvene, så de som tror han kunne være frelst. Så langt og gammelt som det stod nek ting om Jesus, nek ting som vi kallar profetier, til å si okkur som har sagt til Jesus, og så han gikk ut. Og i en bok som heter Why I Believe, stender nemlig her at det over 300 profetier om Jesus. Og vi får enda dagsens video vi en spurning. Og hvis det er lyst til vel video, så er vi unga løt og at vi vet svært til denne spurningen. Det er jo også is. Jesus kom i heimen for at A. Gjøre heimen til å bedre sted av livet. B. Lære oss til gilt og mer reglene. C. Jeg viser oss at han bror, bort oss. D. For dødja for synder oss. Hva halda til Sverige? Vi må gjerne sende Sverige, etter vi merker under videoen. Tusen for at du lyst til video, og vi vil etter neste høste vi en bibelsk video. Og nå i julemannen så har vi noen egen video, noen kreativ, hundelig video, og noen mindre, og så fremveis. Jeg har noen kalendere av heimasine, så de kan klikke av, og så kan du switche hva kommer ut hver dag i desember. Om dette video hjelpte til, så endelig dama-video, og som døylt av denne video, synes jeg at jeg kunne høre mer om Jesus, og gå så fantastisk for Jesus at han kom i heimen, at dødja for hva synder, og også til at han prekvei seg av være god. Tjøkken profetiene. Bye!